Er det noen andre som har hørt mye på XL? Bjørn Eidsvåg? Ja, det er mange damer her, ja. Det er jo alle dere damene som sitter her som har vært og hørt på Bjørn Eidsvåg i årevis, som har betalt for den nydelige hytta hans. Tenk på det, apropos kort, lang øldob som vi snakket om i stad. Tenk på det, kulturdamen her som... Jeg lurer på om han faktisk snart har råd til et helikopter, Bjørn Eidsvåg. Men altså, jeg var veldig opptatt av... Når jeg sikkert skulle være mer opptatt av Michael Jackson, så var jeg mer opptatt av Bjørn Eidsvåg og Sigvart Dagsland, da. Men hva skjer med deg når du hører på XR, da? Nei, da knekker jeg sammen. Da, ja. Og jeg gikk jo selvfølgelig oppsøkte Bjørn Eidsvåg. Jeg må bruke etternavnet, for jeg har stor respekt. Og fortalte da han hva XR betyr for meg. Og det er jo selvfølgelig ikke en så veldig unik historie for han. Så han sa, nå må jeg gå, for jeg skal spise crispy duck. Gir dette noe mening? Handler det om tro, eller? Hvordan er det? Ja, ja. Det handler litt om tro, ja. De sitter her fortsatt, ja. Så jeg tror det går bra.